overkant av 120 000 norske soldater, kvinner og menn har deltatt i internasjonale operasjoner for FN og NATO. Norske soldater har utvist stort mot og profesjonalitet i krevende situasjoner. De har tjenestegjort på land, til sjøs og i luften. Noen kom ikke hjem. Andre fikk fysiske eller usynlige skader. Noen få er blitt hedret og æret som krigshelter. Felles for alle er viljen til å yte det lille ekstra for at andre skal få nyte den freden og friheten vi andre tar for gitt. Vi kan ikke tillate oss å glemme dem. De må få fortelle sin historie fra egen munn. Et øyeblikk, en evighet, gir deg norske soldaters mest intense øyeblikk. Øyeblikk som varer en evighet. Det traff overalt. Jervenduka er synderskutt, magasin, håndgranater, M72, ammunisjonskasse. Det var hull i det meste. Ja, velkommen til et øyeblikk i en evighet, og er tilbake i bygning 1. Vi har med oss i dag Christian Slinning. Velkommen til deg. Takk for det. Du er her fordi du har gjort en stor innsats i Afghanistan, men du begynte jo ikke der. Nei, jeg vil nesten si at det begynte back in the day i speiderne da jeg var liten gutt. Og så balla det på seg med uteliv og med ledelse, heimevernungdom, og så ble det inn i forsvaret. Ja, du fortalte meg tidligere at du gikk rett inn i HV-USK når du kom i førstegangstjenesten. Ja, jeg hadde jo såpass mye informasjon om forsvaret på den tiden at jeg var jo heimevernungdom, da måtte jo være passende å fortsette i heimevernet, så da søkte jeg på det som befalsutdanning når jeg var ferdig å være russ. Hadde du noen tanke den gangen om at du skulle gjøre en yrkeskarriere i forsvaret? Jeg hadde nok ikke noe bevisst forhold til det, men jeg trivdes veldig godt, og jeg har nok alltid vært litt sånn hånd til munn. Trives jeg, så er det bra. Hvis jeg ikke trives, så gjør jeg noe annet. Og jeg trivdes veldig godt, og det ene tok det andre. Og så gikk veien til Libanon. Ja, etter hvert så ble det to kontingenter i Libanon på midten av 90-tallet, i kontingent 36 og 37, i kompani B for dem som har vært der, før jeg da var særlig kommet på krigsskolen i 96, og så var jeg der i et par år, før jeg da dro til garden, var troppsjef i et par år igjen, og så ble det naturlig med en ny tur ut. Da ble det KFOR 3, og da var jeg troppsjef igjen. Tilbake på krigsskole 2 i et par år igjen, og fordypning der. Og så reiste jeg nordover til etterretningsbataljon, og begynte litt på, kan du si, etterretnings- og sikkerhetssporet som jeg drev med i halvparten av min militære karriere. Med deployering i inn- og utland og sånt i den forbindelse. Og så var det sånn at på slutten av etterretnings- og sikkerhetsfasen, så gjorde jeg et lite comeback i infanteriet som kompanisjefsmentor i OMLT 4. Og det er litt av den delen av historien min vi skal prate litt om i dag. Ja, for nå skal vi til Afghanistan. Det skal vi, i 2010. Og hva var din rolle der? Der hadde jeg en rolle som mentor for en afghansk kompanisjef, så jeg bodde sammen med han og hans kompani i en leir på 50x50 meter i Kaisar, sør ifra Meymane og mot Gormatsh, nedi der. Du har fortalt meg tidligere at det var hele tiden incidenter, det du kaller for tics. Og du skal fortelle oss om en episode som jeg synes høres veldig spennende ut. Men du kan jo ta oss gjennom starten. Ja, i 2010 så var det, som du sier, det var mye tics. Det var normalen når vi var ute. Og den turen vi skulle på her var et godt stykke ut i kontingenten, så vi visste hvilken teg vi var i. Vi visste at det her det kan bli skyting av. Så da hadde vi planlagt en operasjon der vi skulle inn og ta tilbake kontrollen over en landsby, sikre den, sånn at dem som da var fordrevet fra den landsbyen skulle få komme tilbake i forbindelse med valget. Og da hadde vi en operasjon sammen med amerikanske og afghanske styrker, der vi da, nordmennene og afghanerne, gikk til fots inn, og amerikanerne kjørte inn til landsbyen, tok den uten problemer. Vi hadde Apache i lufta, og da er Taliban langt unna. Og neste fase av operasjonen var jo da at vi skulle sikre den her gjennom de neste dagene. Var det en stor landsby? Dette her var en bitteliten landsby. Det er mer et slags et kløster av hus nede i et søkk med sånne her typiske afghanske åsdrag rundt på alle kanter. Så dere hadde tatt tilbake landsbyen, som du sa, uten egentlig noen incident av noe slag der, men så skulle dere da sikre?
Ja, og da var det jo slik at den delen av styrken som vi utgjorde skulle være da den fremskutte sikringen mot vest. Så vi var da det eneste på vestsiden av landsbyen, og resten lå da sikret, kallet resten av 360-perimeteret på andre siden av landsbyen. Så vi hadde vel en avstand bort til andre egne styrker på, la oss si, rundt kilometeren, på andre siden av kallet kringvernet da. Så lå vi mot vest. Og dere visste jo at i den retningen dere sikret mot, så var det en stor sannsynlighet for at det ville komme fint landslag. Ja, altså, vi hadde jo fulgt nøye med på etterretningsrapporter og tidligere hendelser, og rett mot vest så ligger jo Wadi Tutak, Kalambulak, Gormach, enda lenger bort der igjen. Og det er jo for dem som har vært der nede, området som er ganske belastet, og det er strongholds. Og det tok jo ikke så kjempelang tid før dere merket det. Nei, vi hadde kommet oss på plass og gravd oss ned i skikkelig skyttegrave, brukte lang tid på det, før vi blir på å si, tatt under harassment fire, altså bare noe løsreipet skudd som smeller inn her og der. Udramatisk fra lang hold, lite presist, men allikevel, altså, vi måtte hoppe i gropa og besvare da. Ja, for disse gropene du snakker om, nå snakker vi om sånne skyttegraver som vi lærte om infanteriet da jeg var liten, og som vi nesten har sett på historiske filmer fra ordentlig gamle dager, at man, ja, du gravde deg ned og gjemte deg ned i hull. Ja, det virker enda det. Det er tidløst, det er med å beskytte seg selv. Så det gjelder å komme seg ned og ikke eksponere seg for mye da. Så vi gravde knestående grop da til alle. Og det viste seg å være veldig lurt. Det viste seg å være veldig lurt, for i løpet av de dagene vi skulle ha oppå det høydedraget her, så var vi innledningsvis utsatt for fire forskjellige mindre angrep fra litt lengre hold. Litt forskjellige typer av våpensystem som ble brukt mot oss. Maskingevær og litt mer presist antagelig skarpskyttet våpen og vanlig kalasj og litt sånn. Og det var relativt ukomplisert. Altså det var mer av det samme som vi har vært i før. Det var vi vant til, og det gjorde ikke oss, hva si, det vippet ikke oss av pinnen. Og så mot slutten av oppdraget oppe på den høyden der, sånn, så kommer det jeg kaller situasjon nummer 5. Det var en heftig variant av alt som hadde vært. Ja, for da kommer fienden på en, skal vi kalle det en bred front. Omtrent, og dere er jo ikke så mange oppe på høyden her. Nei, vi er ikke mange oppe der, men vi er jo fortsatt, vi er jo gått nedgravd, og vi har tatt frem bra med våpensystem, så går 12-7 på tre fot, og liksom ordentlig klassisk infanteristrid, og var forberedt på det. Men vi er jo da statisk, vi har den posisjonen, går du ut av den skyttegrava, da er du veldig eksponert, og fienden på andre åsen, rett foran, de manøvrerer i bakkant og popper opp og skyter, manøvrerer igjen, popper opp og skyter, og så gjorde de det her da på bred front, 180 grader foran oss, med masse forskjellige våpensystem. Ja, for her var til og med RPG, rakettkastere og alt mulig rart med. Ja, det smalt ganske bra. En periode vi plukket opp hala fra RPG-a rundt stillingen og sånt i etterkant, og det spruta jo ned, ja. Det traff overalt. Jervenduka, synderskutt, magasin, håndgranater, M72, ammunisjonskasse. Det var hull i det meste. Men ingen egne skader på de som lå der oppe under denne tikken? Bank i bordet. Ingen av oss ble truffet. Men midt oppe her, sånn, du er jo sjef på bakken der, og skal jo ikke bare passe på din egen sektor. Du har jo en lederrolle i forhold til å kjøre samholdet med de andre avdelingene. Var det litt hektisk? Ja, altså det er jo alltid lederens ansvar å sørge for kommando og kontroll, hvis vi skal forenkle det veldig da, og sørge for at vi løser oppdrag og at vi tar vare på dem vi er sammen med. Vi har liksom, du må jo ha et radiosamband som går til amerikanerne og til fly, og så har du et som går til på, kall det, vårt norske nett, og så har du det som er internt i, kall det, vår enhet som ligger på åsen fremme der. Så du må balansere dem selvfølgelig, det er ikke noe nytt ved det, men det blir sånn her i tillegg til logikk, ikke sant? Du har det i tillegg til at du skal lede dem du er i grop sammen med, du skal se til at vi har kontroll på fienden, og du må ta valg på ting vi skal og ting vi ikke skal. Hvor nærme kom de? Nei, de var jo på oss, draget rett foran oss, de kom seg ikke opp mot oss, på vår ås. Vi holdt dem inne, ja.
takket være fantastisk dyktige soldater som er da veldig å få lede, med kjernegruppe da fra DNB-en. Du sa at på et tidspunkt her, så begynte dere faktisk å gå ned på ammunisjon, dere begynte å slippe opp for ting. Ja, for det du, når ting drar litt ut i tid, vi drev jo på en times tid på den siste stridskontakten her, og det er ikke sånn at du treffer på hvert skudd. Det er litt forskjellig hold, og det er mye støv, og det spruter inn, og du skal samtidig sikte og skyte ut. Så da, det går litt ammo, det gjør det. For det er kontinuerlig skyting. Det er, ja, det er det. Men vi hadde med mye ammo, så det var jo greit for så vidt, men vi skulle ikke ha holdt på så veldig mye lenger. Hvordan løste du det til slutt? Altså, hvis vi skal ta hvordan kampen gikk, hvordan fikk du avsluttet dette her? Ja, nei, altså selvfølgelig, når jeg merket at dette her var intense greier, så jeg kalte jo inn etter flystøtte for å få inn det. Men det tar tid før du har fly on station. Så det vi måtte ende opp med her var å bruke bombekaster for å beskyte åsdraget foran oss for å presse fienden tilbake. Det høres jo veldig like til ut, men det er ikke bare å futte av gårde en PK og sånn av seg selv. Du må jo styre dette her. Ja, det må du. Og da er det veldig ok at man har planlagt bombekastermål i forkant. Så det hadde vi. Vi hadde ikke fått skutt på målet, for det var åpenbart ganske nært oss, det her. Så når jeg merker at nå må vi ha bombekaster til tross for den risikoen det kan utgjøre at den går kort og treffer oss selv, så ba vi om BK og fikk en granat inn for å se om vi er der vi skal være. Først gikk litt kort, og så fikk vi justert, og så hadde vi fire for effect i god stund etterpå, og hadde kjempebra resultat av det. Ja, og du fortalte meg at det var fallende på andre siden. Ja, det er slik at det gjøres jo alltid en battle damage assessment, og vi fikk etter noen dager klargjort at det der omkom 6 fra fiendens side og 3 skadde. Den fleste navngitt, så det blir veldig tett. Når du ligger der under ild, midt i denne striden, hva rekker du å tenke på noe? Altså, kjenner du på frykt? Kjenner du på... hva kjenner du på når du ligger der? Du kjenner på frykt. Du kjenner på at noe gjelder det. Og så kjenner du på ansvaret som leder. Og hva sier du, og hva sier du ikke til dem du har oppi der? Og hvilken grad av frihet skal de ha til å løse oppdraget i sin sektor, versus at det begynner å detaljstyre? Så det er veldig mange tanker som liksom suser gjennom hele tiden. Men som jeg har sagt før, jeg var prisgitt å ha veldig flinke soldater med meg, og de jobbet i sin sektor, pratet seg imellom, hadde god dialog og løste oppdrag. Kjempebra. Sitter du der og er bekymret for din egne hele tiden? Ja, egentlig. Den ligger jo bak der, men det er ikke den tanken som er fremst. For tanken fremst er jo å lykkes. At vi skal vinne. Vi skal gå seieren ut av her. Vi skal overleve. Og da blir den sterke følelsen her over skyggen for alle andre, egentlig. Er det sånn at du har jo fått et oppdrag som du skal løse, men så er du i den stridssituasjonen du er i? Endrer det oppdraget seg da noe, sånn fra å løse oppdraget til at oppdraget blir å overleve, som du sier? Ja, det blir helt klart det. Fordi det er jo det som er essensen der og da. Altså, da handler det ikke om at folk skal vende tilbake til landsbyen. Da handler det om å vinne trefninga og om å overleve. Finnes det noen grenser for hva du vil gjort for å oppnå det? Ja, det gjør det jo. Vi har jo krigens folkerett og alle sånne parametre. Det er jo greit, men... vi hadde jo slåss til siste mann vi jo på der. Sånn er det jo. Du fortalte at det var kulehull overalt, og du fortalte meg til og med skyggeduken dere hadde satt opp og ble skutt rett av. Det må ha vært ganske intimt og veldig nærme deg som person. Ja, alle hadde jo nære treffere. Altså, vi snakket centimeters marginer på mange flere ganger, og det er flaks da. At det går bra, men så er det også slik at fordi vi hadde gjort gode forberedelser, vi har gode ferdigheter, vi vet hva vi skal gjøre, vi kan bruke våpenet, vi er gode på å observere, vi er gode på å bruke, kall det si, synergiene i kampkraften vår,
så har de flinke flaks. Du sa at dere var godt forberedt, men hadde du egentlig sett for deg at det skulle bli så intenst som det ble? Nei, det hadde jeg ikke. Jeg trodde ikke at de hadde så mye kampkraft å by på, og at de kjørte så hardt. Jeg hadde tenkt at vi skulle få den varianten av de fire første treffningene. Hvor de ligger på langt hold og skyter sporadisk på det. Og litt sånn skirmish på utendansk. Ja, de bare kødder litt, liksom. Ja, det har vi vært borti mange ganger, at de ikke tør å komme for nær. Men her bøyer de på. De ville ta dere, rett og slett. Ja, det ville de. Dere drev de tilbake, du sier, ja, vi vant den omgangen, og så gikk dere over en ny fase hvor dere skulle konsolidere dere, dere skulle etterforsyne egne styrker, og da kom jo det du kaller for neste fase. Ja, for vi dro jo tilbake til basen vår i Keisar etter det her, og så skulle vi da ut igjen til samme landsbyen med etterforsyninger til deler av afghanske styrken som sto igjen for å holde landsbyen. For dere trakk dere tilbake fra den åsen da, når ting var sikret og hadde rot seg, ikke sant? Ja, det ble den siste trefninga der sånn. Da tok vi antageligvis en del av hovedstyrken da, som gjorde at de ikke hadde samme kapasitet til å komme igjen umiddelbart. Og så kom dere tilbake for å etterforsyne, som du sier. Ja, og velvitende om at veien ned dit var smal og trang, og full av flaskehalser og kanaliserende lende, så fokuserte vi i tida frem mot det på hva vi skal gjøre når vi kommer til nettopp en flaskehals langs en vei. For vi jobber jo sammen med det afghanske kompaniet, og det er viktig at vi da er samkjørt med dem, sånn at vi ikke kjører oss inn i en situasjon vi ikke ønsker å være i. Men vi kjører ikke mer enn en snau kilometer fra den asfalterte hovedveien, altså ringveien i Afghanistan, og sørover mot landsbyen sin i tak, før vi da dessverre kjører på en IED i et kanaliserende lende. Og den fremste bilen i kolonna her, det var en bil, en Hummer, som afghanerne satt i, og var 6 mann inni der. Og det smeller jo noe voldsomt. Vi er bilen om her 3, kanskje, noe sånt. Det er bra trykk når du sitter nede i en sånn dal og det går av en sånn kraftig ED. Og vi skjønner jo med en gang at nå, det her gikk ikke bra. Så sikrer vi området rundt, vi tar høydedraga. Og det sitter av to av mine, Martin og Lars, som da går frem til bilen som er truffet for å gjøre opp status og hjelpe til. Der finner de en helt most bil, fullstendig ødelagt, og mange drepte og skadde. Og så begynner de å håndtere den situasjonen der sånn, med både førstehjelp og evakuering. Jeg begynner å jobbe med å få inn helikopter for å sikre Apache og Black Hawks for å evakuere, og kjøre altså denne her Cassivac-drillen som vi kjenner fra før. Og jeg står nedi der, og det lukter så masse. På en sånn plass det har vært en eksplosjon. Det er denne her, svidde lukta, og så har du drivstoff, og så når du kommer tett på folk som er skadde, så får du litt denne blod og litt denne her, og denne varme klamme lufta i tillegg, så det blir jo veldig intense greier nedi der. Og vi driver og vi bærer, og vi støtter og prøver å få folk ut, ja. Nei, det er heftig. Du klarte å evakuere en del skadde? Ja, vi fikk evakuert 2 skadde. En av mine, Martin, han reddet livet på en her ved å sette turniké på en stor pågående blødning på låret. Så han ble jo dekorert for det. Og sammen med sykepleieren min, Lars, som var en av de aller første inn her, ble også dekorert for fantastisk innsats på å håndtere situasjonen. Det er jeg veldig stolt av. Sånn i ettertid, når du skal avveie det du har vært igjennom, nå er det jo noen år siden du forlot Forsvaret, og så har du fått god tid til å reflektere over den tiden. Hva veier liksom tyngst her av det du sitter igjen med? Er det oppdragsløsningen? Er det den følelsen av å være under ild? Eller er det den, jeg vil si, det å måtte tåle tap? Kanskje den sterkeste følelsen er gleden over å ha lyktes. Også de andre følelsene du er inne på her, de er jo åpenbart der dem også. Så det blir jo en sånn her cocktail av forskjellige inntrykk og tanker og følelser.
Og det er, hva skal jeg si, altså vi er alle forskjellige, alle som er med på sånne ting, og alle håndterer og reflekterer forskjellig omkring nettopp sånne opplevelser. Så for min del så jeg har jeg vært heldig, for man vet jo aldri hvordan man faktisk håndterer sånt før man har vært der. Så jeg føler meg jo heldig som håndterer det på en måte som gjør at det ikke går å tenke på det her. Mens jeg har stor respekt og forståelse for dem som syns at det er vanskelig å slippe, og at det har satt seg i kroppen. Hva med fienden? Altså ditt inntrykk av motstanderen her, er det et hat der? Nei, den følelsen har aldri kommet over meg. Du kan kanskje kalle meg litt naiv, for jeg tenker litt sånn at hvis dette her har vært mennesker som jeg ikke måtte møte på slagmarka, så jeg føler meg ganske trygg på at jeg kunne ha drukket te med disse gutta her, så kunne vi kanskje ha funnet ut av dette og pratet litt om det, men det er jo ikke slik at det er rom for det når man begynner med å skyte på hverandre. Så det er ikke noe hat, men det er også slik at når de velger å møte opp, da gjør jeg mitt beste for å lykkes. Ja, ta de ut eller drepe de. Ja. Hva tenker du rundt det å ta disse livene som du har vært med på? Du avslutter jo livsløpet til en del forholdsvis yngre mennesker. Ja, det er folk. Det er ikke lett å skyte på folk. Det er sagt før også, og det er jo mennesker som oss alle. Men de har tatt et valg. De har møtt opp der. Angrepet oss først, altså løsnet skudd først. Det er fair. Det er duell mot den beste vinne. Og da er det lov å gjøre alt for å vinne. Vi bruker alt vi har av våpensystem for å vinne. Sånn i ettertid, du har reflektert mye, du har vært eksponert i media på det. Har du tatt med deg noe av disse opplevelsene dine, disse tankene og erfaringene inn i det sivile livet du har nå? Ja, men så tror jeg også at det er ikke nødvendigvis erfaringen ifra å være i stridshandlinger som er mest fremtredende. Det er mer den her grunnutdanningen og grunnrefleksjonen du får ved å være i Forsvaret. Som handler om, til det kjedsommelige, løse oppdrag og ta vare på dine kvinner og menn. Det er kjernen. Og det har jeg tatt med meg. Fordi det er jo det som gjelder også i det private næringslivet eller andre plasser. Du har uttalt til andre kanaler at dette med å være inntoppsveteran ikke nødvendigvis betyr at man er en annerledes eller en risikoperson, men at man heller er en ressurs. Hva mener du med det? Ja, det tror jeg veldig på. Altså, når vi oppsummerer alle som har vært ute i tjeneste for Norge gjennom årene, så er det veldig mye ressurssterke folk som har fått en mulighet til å bryne seg på situasjoner som den jevne nordmann ikke får. Det er så nært, det er så ekte, det er så intenst, det er her og nå. Og det å ha fått mestra og stått i sånne ting, det gjør noe med det. På samme måte å se på forskjeller i verden, noen har det bra, noen har det verre. Noen har det skikkelig ille, å kunne ta med seg sånne perspektiv, og være i stand til å plassere mindre hverdagslige problemer der de hører hjemme, nettopp som mindre problemer, og ha blikket løftet og se litt stort på ting. Tenker du noen ganger disse tankene, what if? Du viste meg jo faktisk en utløsertrigger til en håndgranat som var blitt truffet av en kule som du hadde, mens du hadde den i baggen. Rett ved deg, altså tenker du noen gang 2 millimeter til, så hadde det vært ordentlig, ordentlig dårlig? Ja, for det var faktisk 2 millimeter til. Der sånn, så hadde det gått av en splintgranat rett bak nakken min, og alle vi som da satt i den gropa der, hadde jo vært døde, uten tvil. Så det er tilfeldigheter i spillet, altså. Og det er jo... Det er jo mye det man reflekterer når man har stått oppe med våpenet sitt i den stillingen og tømt et magasin. Du går ned og du bytter magasin, og så tenker du, shit, hva er det jeg driver med nå da? Jeg har jo 2 unger hjemme, ja. Og så ser jeg på makker, så smiler vi til hverandre, og sier vi, ja, klar eller? 1, 2, 3, og så opp igjen, og så fortsetter. Så du går litt inn og ut av forskjellige modus da, og tenke på forskjellige ting til forskjellige faser. Hvordan er det å komme hjem igjen til familien? Omstillingen fra situasjonen i Afghanistan, og så kommer du hjem og skal være da ektemann og far. Og er den overgangen grei?
Ja, i bunn og grunn så er den overgangen grei, fordi dette der er jo jeg veldig forberedt på. Jeg har tenkt mye på, jeg har gjort det før. Så det er greit, men du blir jo litt sånn satt ut. Jeg husker uka etter jeg kom hjem, så var jeg en tur på Tusenfryd med kidsa. Og så på den her pyntekarusellen som står på toppen av rulletrappa. Og den går sånn kjempesakte rundt, og der sitter det små barn, og så står det foreldre sammen med barna. Og så går den sakte rundt. Og der sto jeg med kidsa. Og så kommer det på høytaleranlegget, oi, stopp, karolisærlig og greier, og så, du må holde deg fast, dette her er farlig. Så tenkte jeg, ja, greit, jeg skal holde meg fast. Så det blir sånn her, altså så her spennende da, mellom hva du kommer ifra og hvordan det er nå. Det er stort. Det handler jo om opplevd risiko, kan du si. Har du vært i situasjoner i det sivile hvor du har gått fort tilbake i den modusen du er i en, når du er i en stridssituasjon? Ja, for i en stridssituasjon så gjelder det å holde hodet kaldt, ikke sant? Og heldigvis så har jeg lært meg selv å kjenne slik at når det virkelig brenner, da blir det litt kunstig rolig. Da er jeg flink til å se i øya, jeg er flink til å snakke tydelig og sørge for at folk har forstått. Og det her er jo noe som jeg har nytte av i dag i jobben min, der jeg jobber med sikkerhet og beredskap. Og situasjoner som oppstår som kan være presserende. Dette ansvaret du har for, eller hadde, som sjef på bakken der, er det et ansvar du har tatt med deg videre? Følger du opp, og har du kontakt med noen av gutta? Ja, vi har hatt kontakt ever since, og har det fortsatt. Noen har mer kontakt med enn andre, men vi har kontakt alle sammen. Så har det jo vært litt korona, og litt sånn, ikke mulig å møtes nå i det siste, men så snart den tåka letter, da skal vi samles. Du nevnte at to av soldatene dine ble dekorert med innsatsmedaljen. Du har også blitt dekorert for en annen incident. Hvordan ser du på dette med anerkjennelse og medaljer? Og sånn? Er det viktig, eller er det sånn som mange bare trekker på skuldrene og sier, ja, ja, det er vant jeg i lotto, liksom? Det er viktigere enn man skulle tro, er mitt utgangspunkt. Fordi det handler om nettopp det her med anerkjennelse og et klapp på skuldra, og følelsen av at det større samfunnet, eller en storebror på toppen, har sett det. Og du får et klapp på skuldra, og det gjør at tunge tanker kan være lettere å bære. For eksempel. Vi runder nå av 20 år. 20 lange år i Afghanistan under den konflikten. Og pakker sammen og drar hjem, og nå er tiden kommet for å begynne å oppsummere. Hva tenker du rundt det? Var det riktig å være der? Ja, det er jo så enkelt som at forsvaret utgjør statens militære maktmidler, og når staten ser seg tjent med at vi reiser dit, så er det i Norges interesse. Og sånn er det jo. Blir du vemodig å tenke på det? Det er over. Nå har du vært med på konflikter som har gått over både Norges engasjement i Unifil i Libanon og nå Afghanistan, som er over. Er det vemodig? Ja, altså, jeg velger nok å fokusere mer på det vi gjorde der og da, enn hvordan det gikk sånn med det hele til slutt. For jeg har jo vært både i Libanon og i Kosovo og fire turer i Afghanistan, og det er jo sånn at hvis jeg skal ta det personlig at det kanskje ikke gikk slik som alle håpte, da ville det jo vært veldig slitsomt, tenker jeg. Jeg skulle selvfølgelig ønske at situasjonen var en annen, og at Taliban var militært slått, og at vi kunne reise derifra, og det var en viss grad av fred og stabilitet. Men sånn er det jo ikke, dessverre. Men det kan ikke jeg klandre hverken meg selv eller andre norske styrker for. Hvis du skal fortelle dine fremtidige barnebarn om hva du har gjort, er det en spesiell ting du vil fortelle om og bringe videre? Ja, godt spørsmål. Nei, kanskje ikke en situasjon, men jeg vil vel heller kanskje fokusere på hva det å tjenestegjøre bringer med seg av positive ting. For det å få være sammen med andre i en veldig vanskelig situasjon, løse komplekse oppgaver sammen, det samholdet du får, og den gledesfølelsen du får når du lykkes med sånne ting som du blir eksponert for, det er jo gull, og det er jo livserfaring. Så jeg tror nok jeg vil heller zoome litt inn på liksom det store bildet, og alt det positive man lærer ved å ta for eksempel lederutdanning i forsvaret. Da. Når du ser tilbake på tiden, både Libanon, Kosovo, som du sier, Afghanistan, angrer du på at du dro? Det er jeg veldig glad for og stolt av.
Det har blitt en stor del av hvem jeg er, både hjemme og på jobb. Så det er min identitet er skapt gjennom snøve 20 flotte år i Forsvaret. Hvordan har støtten fra de hjemme vært mens du var ute? Der har jeg vært veldig heldig og hatt god støtte, god forståelse og rom til å kunne være der ute uten å bekymre meg for at det går dårlig hjemme. Så jeg er prisgitt og har en veldig flott og flink kone som har holdt hjemme i drift. To små barn gjennom alle disse deployeringene her. Hun representerer jo egentlig ryggrader som gjør at jeg kan være der ute og løse oppdrag. Dette er en av mange unike historier om selvoppofrelse og mot fra våre soldater. Her lar vi soldatene selv fortelle om de intense øyeblikkene, akkurat slik de opplevde det. Historier som rett og slett er blitt et øyeblikk, en evighet.